Da vi, Kenneth, på messa vi. Direkt inne, for å si det sånn. Du har via Komet Sport solgt isplasteret en stund nå. Ja, vi har veldig god... Veldig god erfaring med det. Det funker veldig bra. Vi har solgt mye over disk I butikk, og vi har solgt mye til vår idrettslag på dugnad. Som gjør at de kan tjene en god slatt penger uten for mye arme. Så anbefales på det sterkeste. Veldig bra. Plastet dere ser sånn ut. Nå kjenner sikkert de fleste av dere til det. Det den størrelsen. Sitter godt, både før, under og etter aktivitet. Kan erstatte isposter også helt enkelte tilfeller. Skånsom smertelindring. Ta liten plass, både I form av dunavsalg og logistikken, I medisinkofferten, og alle burde ha det I tursjekken sin, eller før, under, jeg håper å si, etter en joggetur. Så hvis dere ønsker å selge isplastere, så gå til Komet Sport og kontakt Kent.